Dr. McStuffins, dyreredningsgruppa. Hamsterball på rømmen. Jeg vet jo at en dyreredder må være i god form, men jeg har så vondt i føttene. Frosty, du har jo ikke føtter. Nei, jeg er blitt så utslitt at jeg får svunnet. Det er dyreredningsalarm. Bronte ber om assistanse, dyrereddere. Lekehamsteren hans er i fare. Da drar vi. Vent på meg! Dyreredningsgruppa! Oh boy! Gjett om jeg blir glad nå? Hjalmar er helt hekta på den ballen. Han løper og løper og er redd han vil skade seg. Dette skal gå unna som iskrem på en varm dag. Følg etter den hamsteren. Jeg prøver en avskjæring først. Jeg plukker han opp med de superlike redningskortene. Du godeste! Da må vi finne på noe annet. Hopp inn! Ingen hamster slipper forbi denne sperringa. Nei! Vi er nødt til å stoppe Hjalmar før han kommer så langt som til loopen. Hold stø kurslånet, jeg tar av. Stopp og slipp meg av! Jeg digger denne loopen her! Den hamsteren gir seg aldri. Tenk om han bare kunne få løpe uten å utsette seg for fare. Få hamsteren med til hovedkvarteret. Jeg har en idé. Kom her nå, lille venn. Vær så god, kule lyn. Her går det unna. Han koser seg sånn og er trygg. Tusen takk, dyreredningsgruppa. Det viste seg at den hamsteren bare ønsket seg litt mosjon. Nei, masse mosjon, spør du meg. Tapp på skjermene deres for flere videoer, og bli med på Disney Junior for å se alle favorittseriene deres.